Hun er litt vinglete. Veldig flink. Ja. Vil ikke ned, han har høydeskrekk. Skal du bare stå der? Kom her. Kan du det? Ja? Kom, du sur. Kom. Ja, kom da. Ja, kjør fint. Flink. Han gleder seg til pølsene. Ja. Og så, hopp. Hopp. Og så, hopp. Ja. Jeg gjør det bare en gang. Kom. Ja, så flink. Vil du ikke det? Jo, her. Kanskje det var en pølse i hånda. Hold oss. Kom igjen, på plass. Hopp, hopp, hopp. Skal du ha njam-njam? Kanskje du skal si, skal du ha godbit? Han skjønner det, tror jeg. Kutt!